Den finnes bare i ett eksemplar og skal gjøre Ola Soldat sikrere i trafikken. Her er Forsvaret sitt nye våpen mot uhell med lastebil. Stor, tung og overrepresentert i Forsvarets skadestatistikk. Men nå skal det endres. Soldatene skal trene på vanlig kjøring og uforutsette situasjoner på en helt ny måte. Dette her det er en lastebilsimulator i full skala. Når vi starter opp så får vi vanlig lyd fra motor. Vi har lyd fra vindsus. Vi har lyd fra hjul og dekk og vei. Men det viktigste er nok kjempelerretet som viser terrenget. Og selvfølgelig teknikken som gir det lille ekstra. Her er også da slike bevegelsesmotorer. De sitter i forkant, så at den har da en treakse bevegelse. Her ser vi veldig tydelig bevegelse i forkant. Det er noen bremser der nå. Men er det nok til å gi følelsen av å virkelig kjøre lastebil? Så langt så er det jo akkurat likens som den bilen vi har kjørt tidligere. Simulatoren er enestående i sitt slag, utviklet i Norge og vekker stor interesse i utlandet. Å kunne trene på konkrete situasjoner i kontrollerte omgivelser er en mulighet som aldri før har vært til stede. Her kan jeg skape en situasjon. Jeg kan ta tak i en hvilken som helst bil. Jeg kan skape en hendelse. Det gir nok et godt bilde på hvordan det er å kjøre lastbil.